Forganda folkekirkjumøsen. Forganda folkekirkjumøsen. Jeg vet hva det tryggva. Torra alit, torra trygg og torra fokusering, torra trost og ja, man hikk. Nu sitter jeg i kyrkjene. Her som mævren her, han ordineravur. Menn har lagt hender på han her. Tu hever han den kappan her. Har røddena tjonen, har taunan han snakkar av. Har taunan. Ja, han snakkar som prestaner alle gjerra. Hette te. Nu sitter jeg her. Her sitter vi. Jeg vil ha lødder her som småbad. Av mamma og pappa, omma og abba og ditten og datten. Her har jeg alltid sitte. Nu sitter jeg her atter i morgon. Nu synes jeg enda salmen her, og lurt etter som mannen og her. Men spyr onker det, du frelst, du gaue? Så kanst du ikke sige ja. Men du gonger i kyrkjo. Og du sitter her. Ja. Og så det atter andre som jo frelst. Jeg do ikke fortanda det. De ganger misjonshuset, her, og de blir frelst, og de vittnesbord om frelsen, og man vet de frelst. Men de løyda blindt av prestsens år. Og snakka du vidt deg om okra bibelska sannløykar, så vil jeg det ikke, eller du viser dem okkurst, de hittir ikke, de frista. Og de tek ikke vi nøkron fra der, de vil ikke ha et år som to hever å sia. Sjalt om to bæra sitera Guds år og lærer og viser hva skriva stendur i Bibelene. Nei, det vil jeg ikke høyra. To ikke innanfyrir falkakirkina. To ikke herfra. Nei. Jeg har hørt at to har døpt ommater, sier de. Og to har en æra Bibel og ditten datten. Nei, det kan ikke lurt etter. Jeg kan säga om hvordan vel du vorst, og hva du kan vise dem, og jeg kan säga hva du snakkar om. Jeg kan säga hva en spurning. Du bør slett ikke snakke om døpen eller noe som helst. Du kan snakke om ankran bibelsk spurning. Men han lustar, eller falskene lustar, ikke etter der. Du er falkakirkjo forbunden. Du er falkakirkjo forganta. De lusta heldur. Altså, bare det en prestur. Bare det en prest, og det kan være en aufrelstur sodomitta signare. En som spenner tan veien, men nei, han helt en gaua tal i fjør. Han hei en for en fyrlester om at her, det var godt skilu under ta. Og ja, men han og så regner man å komme inn og så falskene kvæta til læra, og det var det ikke anelsfyre. Det var unga læra. De vet ikke, og de vil jo ikke vite. De vil heldur bare være sel, og i sin avvitenhet, og bare være her, men høyre sannløkene fra her, de skøyta det ikke om. Som jeg sier, de frista. De frista. Om du så viser dem å skriv, eller bare 12, 20-30 vers om et evne, hvor jeg studerer her, jeg fann fram til disse versene, disse skrift, disse avsnittene om dette evne. Du har kanskje haft ahu i at lise her. Støyvor, fristor. Nei, han teker ikke måte nøkron fra det her. Men det en prestor? Det en luthersk prestor? Og en kapo, og en kvitum kreia her? Og en fraumare rødd, som stender her og messar? Så tekker det vi ødlun, som han sier. Så sitter det her, og hitjar rundt. Ja. Og til halte det vera Guds fylgje. Nå har vi valgt signa over Guds fylgje til frelst, det to,
Og sånn her, og her så bæg her, og her som sitter her, og her så tror jeg her atter her, og her så her framme her. Det er ganske en triingur, en helt, en knapp helt. Hvis misjonshuset og vetingarrørslan har vært sterk i bygdene, så er det en knapp helt i kyrkjene, som er Guds fylke, det er det frelst du. Det er frelst du. Det som du kan hitje i egen og spyrja, er du frelstur, eller er du frelst? Og som hitje det bort i egen og sier, ja, det er jeg. Det blei vi ta, og jeg kjenner Jesus og øye han enn. Er frelstur, ja. Det er det frelst du. Så du måst lære deg å skilja sundur og skilja tingene. Og du måst komme her til at du dår å hoksa sjálvur, at du sjálvur kanst avgjera sannløygan om tingene, ikkje få alt inn vi skoj, av øyne hver mann som er i Danmark og tjei og er lise, og stender her under kvapo, nydelføds, og svarte skegvar, poler svarte skegvar kom undan her, og så har han rundan velpolerian skatla, stora deller rundt her, stora buk, og så lytter han hendene opp og messar, og snedot. Yeah. Hadde Falkakyrkju Møssen? Falkakyrkju Møssen. Jeg kjenner at det er innanfra. Jeg blir løyter til at det her, opplærd og gjesten her. Jeg vet akkurat hva det er. Hadde støyn hamrande dett. Støyn dett. Utan så du hever en frelstan brennetryggvande ratt boande prest, som det finnes nekker feir av førjum. Men dette folk her som bare er i Falkakyrkjene, og bare er fastgreg vi her, og som ikke hugsa sjålt, ikke studerar Bibelna sjålt, ikke hugsa tvær tankar innenfor skriftene nekrantøy. Sko det, hava det øyne for at tverfer vi begynner om å ha en bibeltum om sjønsøst noen, så fer det ønkra reia studie Bibel, og hva skal det ta så om tantakapitlen, og så det Fredrik Wisløff og ditten og datten, og han, og hesten teologeren her, og så skriver det seg nyer hva alle teologerne ikke har sagt. Det er do ikke selv å lese en bibeltekst, og suttje hva her stendur, og hva ikke her stendur, og leggja det ut for det som det stendur, for det som det sier. Hetta sier hetta, og Paulus tåser om nekka luknande her, og Peter nevner det samme i hessen kapitlen her, og en profetisk firmynd å finne i Ære Mosebok 20 her, og vi leser det, hikk, og så tåser du. Så legger du 2 og 2 saman, og det gjør 4. Ja. Og du pjørs jo at åpna nekra bok, utan Bibelna. Det er her til du skal komme, Galle. Det er her til, og alle for en kommet. Jeg leser onker teologiske bøker. Bibelen er min eneste teologiske bok. Hon er grunnlagen. Hon er teoribøgen. Hon er teologibøgen. Hon er godsbøk. Og for jeg spurt nekker en prest, hva han mener om tidsen, til det sørste. Det aller sørste jeg har funnet på gjørst. Gjørs vel. Trobløgjen tja Falkakyrkje fortørne av falskjennom, forgande av patskjennom her, stakkala vattnum, til det at myndeløgjen være bunden til en ordinere mann. Han har lært disse tingene. Ja, og han, hvordan vel kjentur, hvordan vel lysen er han i Bibelen sjálvare. Fær å spira, fær å sette iver av en slukke mann vi han åpnar Bibel, og tåsa vi han 2 timer. Jeg vet hvordan støvan er. Du finner kanskje trutjar, frelstar, brennetryggvande. Hvis du er så frelstar og brennetryggvande, så pløyer du Bibelen og jøkken, og det er det eneste du brenner for jeg doa, Bibelen. Så du finner kanskje trutjar slukar ordentlige prestar i fargen. Så finner du en rikvo som er, jo kanskje omkring at de er
omvender, onkrer. Men du ikke sikker hvordan man kan være omvender og tryggvande og ikke elsker å kjenne Bibelen. Men tar aller fleste prestene til å kunne snakke vi. Tar du ikke for bø i Bibelen. Tar vi ikke hver nekastentur utan dagsens tekstur og et eller annet selprøysannar. Ja. Og du skal ikke døma. Ja. Elskar nästan du som självan till och så näka. Och fullkomne kärleken räcker ut öttan och så rätt. Ja. Så som tar kunna vävja in i en rikve av humanistiskun snatche. Humanistiskun snatche. Bispa snatche. Da jeg var unger, første 20-ån, ta vet jeg eldre menn her alai i Rydvig, Glivron, Tofton, eldre tryggvande menn, og vi sautu i køtjen og snakka av i 2-3 timer. Iver Bibelene, året, og ta kom en streimur som rann, vi tåsa om hatta, og vi rørte okken innanfyr skriftena. Tåsa av såløs som Guds ord talar. Ja. Kanst du hava et slukt prat vi nekran prest? Ja, som du sier, tror jeg fyra. Kvært så myndeløgjen ui en preste? Her han ikke myndeløgjen. Men forgandingen bor ut hui at falskje hygger på mannen, klægene, og så hugsa de, nu sitter jeg i Guds hus, god man være her. God nekkast her i bygdene, så han her. Og nu tåsar det som mæveren her, ja, nu så får det lukka som, så ukka det seg ut hui. Hva hvis det er ikke skil mannen nun? Hva hvis han ikke vil anelse hva han sier? Det er bare hans hoa rensel, og to teker vitt som Guds åre. Men det er også akkurat grunden til at ta det snakka med slukfolk, som også ganger i misjonshus, som øya vittnesborden som har vent som er frelst, men som annars er enkra i hessa sjuppen her, ta det snakka med slukfolk om lærde spurningar sort, ta vita ikke fyrir bø, ta vita ikke. Ta vita ikke. Ta do ikke nekra læro, nekra bibelska læro. Jeg vet at det er. Jeg kjenner at det er. Skal du komme doa bøyblene og bøyblene lære, så skal du pløva bøyblene jøkken fløyre for marre. Og problemet er at det aller fleste tryggvande, jeg kjenner nek, jeg vet akkurat hvordan det er. Det har vært frelst i 15 år, og det har vært eller trutja for jøkken Nya testamentet, og det har vært lyst kanskje 5 bøker i Gamla testamentet, det har omgant for jøkken Gamla testamentet enn, men de har lusta blindt etter prester. Og prester har heldur ikke vært jøkken Bibelene. Han leser heldur ikke jøkken Nya testamentet, øyne fra Mari eller tver, tror jeg. Han burde lese tutsi for jøkken Nya testamentet Mari. Ikke til han er prester, men jeg sier øyne som pretkar året, burde være tutsi for jøkken Nya testamentet Mari. Og det varst du vel. Nå, det som jeg vil si der til at myndeløgjen, Guds myndeløgjen, er ikke lagdur og men jeg legger ikke under kalla det ordinere. Ja, men hva er det ordinere av? Det må være ordinere av gode. Og skal du være ordinere av gode, så måste du være frelst for det første. Jeg sier ikke til at ikke ankre folkekirkeprester er ordinere av gode, og at kyrkjan kan være en møgnhøyt, og kan være en livande møgnhøyt, kan være råkne av gode som en Guds møgnhøyt.
Men det negvar kyrkjer som ikke det. Slett ikke. Og de frelste som fer inn her, de vilst inn her, de hører slik ikke mer. De var lukket for at de slett ikke var inn her. Ikke gjør det her. Ikke nekka som helst. Du får ikke av å fære her. Det er ikke gå vittnesbord at du erst her. Du kan ikke avvarskan heva. Du får ikke sagt et år. Du blir daltgaver. Hvis jeg har sett meg inn i glivra kyrkjo, jeg blir daltgaver. Daltgaver. Jeg lette ikke meina Bjarta Lui daltga meg. Ikke inn i eia. Jeg vet akkurat hva han tror. Eller rettere sagt hva han ikke tror. Og så det tar frelst prestaner. Jeg vet hva det og jeg vet at, jo, jeg kjenner det andan tar frelst til. Og så halda der, så halda der alt det der misjonshusfolket, som også er kyrkjefolk, og heldur fast, vi er kyrkjefolk. De kunne ikke ha en nevnt, de kunne ikke ha et arbeid, de kunne ikke ha nekka som helst, nekka gjerning, nekka grøyn, nekka starv, utan det her er nevnt av 5 eller 6 falkon, og en prestor skal sitte her. Annars er han ikke skilig, annars føler at det er ikke myndeløyde, annars er vi ikke luthersk. Utan vi ikke har en prest. Annars færre vi bort fra okkara råd. Du gauast. Er Luther tykkara råd? Revolver at hos. Luther er mevor. Så det altså her en tvårtrutjer tryggvande ordentlig prestar, altså fleste prestar, så halda der nekka som de kallar potas. Eller potas. Jeg vet det her. Og også det er akkurat alfaskøy, jeg vet ikke om det er på, akkurat såret var såret undervisningarskøy. Nu inni i tjattlaren gøtukyrkju og vetur, det var så samlas det her, hver torskvöld, tjattlaren her, og potast. Jeg sier så. Og så snakkar man vi onkran som er gynnsi her. Og vet du hva prestander sier? Er Kristus bygde sånne kyrkju av Petur? Det sier seg her evangelist, tar sier seg evangelist tryggvande. Prestar som heter falskje luidra, heter falskje som enda sitter som eldstar og misjonshusnum. Men tar kunne ikke lære nok utan tar av lært det av noen prester. Ja, men presterne, tar vita. Tar av lært til 6 år. Vi kunne ikke lære noe selv. Vi tar omgang høyla. Vi tar ikke lese. Du ikke hoksa. Hvis vi ikke har lært det fra noen prester, og hvis vi ikke lærer det samme som presterne lærer alle ærestene, ja, så kan det ikke være rett. Det blir til, altså. Og så lærer presterne til å ta for kjærsta. Jesus bygde ikke sånne kyrkjo av Peter. Jesus bygde sånne kyrkjo. Jesu Kristi kyrkjo er bygd av kletteren, han kletteren er Kristus. 4:24. Han kletteren som fyllte tommen er Kristus. Peter var den første livande støyneren til han fikk til oppenberingsene fra færen i himmelen hvor Kristus er. Ja. Og tog blev han en limur i Kristi kyrkjo, men han er bare en livande limur i Kristi kyrkjo, tog han hever et livande forhold vi Kristus. Og en suttjande eier og en oppenbering av hvor Kristus er, til det som gjør det han til en livande støyn. Men Peter bygde ikke, Jesus bygde ikke kyrkjene av Peter som person. 4-5 vers 17, så kallar Jesus Peter for Satan. Han sier, vik atter med Satan, sier Jesus vi Peter. Jesus bygde ikke sånne kyrkja av Peter. Men Jesu Kristi kyrkja finst her som mennesker
einstök mennesker og balkar av menneskjon have eina livande, godgivna, godvirskaja, oppenbering, sanna oppenbering av hver Jesus Kristus og som øye han og kjenne han. Øye han og kjenne han. Øye han. Tei er livande støynar, her finst Jesus Kristi kyrkja. Og helvetes porter skulle ikke vinna av henne. Kvoi? Tui at oi henne bor Kristus. Hon tui at hon Kristi likam. Hon øyt vi han. Han hennara hødd. Hon forbunden til hans herra. Jesus bjergar henne. Tei dodja, tei sova, tei rus opp, og tei fer heim. Degen har hon ikke valgt okkon, tog at okkar herre frelsare, han gikk undan, han døye, og degen kunne ikke halde honom, han røs opp. Videre ui honom, og han ui okkon, og i trunni og han, og lukka vist som degen ikke kunne vinna honom, degen ikke kunne halde honom, lukka vist kan degen ikke halde okkon. Ja. Så kyrkjan hon bara kyrkjan, og jeg vet at Kristus bor i henne. Tøy hun kyrkjan. Du måste forstanda. Hatta måste forstanda. Amen. Matteus 16 fra 13. Da Jesus kom inn i breddanar av Caesarea Philippi, spurte han lærersvånar søgnar, sigande, Kvann sier menn at menneskesåneren Kvann sier menn at menneskesåneren Og tar skjøtt og sommer sier at du Johannes døybæren, sommer Elias og Jeremias, edla øyne av profeten. Han sier vi tar, men hver sier tid at Og som Peter sværer og sier, «Tu Kristus, thou art the Christ, sonurins livande Guds.» Han sa Jesus fyrir hver han vær. Han sværer det frivilliga. Han har ongan sagt det her fyrr. Han så han. Han tror av han. Han tror at han tann som han Og Jesus sværer og sier vi han, «Valsignaver tu, Simon Barjona, til kjøtt og blau hever ikke åpenbæra til. Så han har en åpenbæring. Kjøtt og blau hever ikke åpenbæra til, men fægir moin som i himne. Og jeg sier også vidt til, at du Petros, og på henda klett ville bytja kyrkjemoina. Men her brukar han et annet år. Her sier han Petra. Til ikkje tank Peter en støynur. Men han sier, men å henda klett, Peter merker ikke en klettur. Og i Johannes evangelium 8, 42 stendur, at Jesus kallar en som Kefas, som vi tøying, en støynur, a stone, stendur King James. Peter merker ikke klettur. Peter var en livande støynur, som har lagt seg til av kletten. Kletteren Kristus. Han hotna Kristus hotna støynur. Peter bare en vanlig støynur. Peter ikke en større støynur. Eller en han bare en støynur som hinner apostlaner. Frelster av nøye. Han tror han en oppenbering av hvor Jesus og tog ble han en livande støynur. Og på henda klett ville bygja kyrkjemoina. Henda klett. Og helvetes porster skulle ikke få iverva i møte tøy, and the gates of hell shall not prevail against it. Hva en tøy? Jo, det kyrkjene, og klettene, og Petere, til ødlund tøy,
against it, det ikke bare kyrkjene. Det er øysene kyrkjene, men det er helvetes porter skal ikke få ivervåg med kyrkjene, tog at hon er bygd av kletten. Tog at Kristus bor ui henne. Tog at det løyve som er ui okkom, det er evigt. Tog kan helvete og degen kan ikke vinne okkom, kan ikke binde okkom, kan ikke halte okkom. Ja, helvetes port skal ikke få ivervåg med tog, sagt du? The gates of hell shall not prevail against it. Søytna Korint. Nei, 4 Korint er det. 20. Fyra. Og drukk og atler inn samme andliga drikk, tog jeg tar drukk og av tog andliga klette, ikke støyne, men klette, andliga klette som fyllde tøymon, og tan kletteren var Kristus. Han er kletteren. Ja. Og det stender også i 4 Korint, jeg minns ikke hva verst er, halvdid det kapittel 11, at annan grunnvøll kan ongen mer legge enn han som enn ulagtur er. Og han er Jesus Kristus, grunnvølleren, kletteren, er Jesus Kristus som vi bytja av. Halleluja. Ja. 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 4 Korint 3:11. Til at annan grunnvall kan ongen mer leggja enn ulagtur er, som er Jesus Kristus, grunnvalleren, hotnastøyneren, som vi bygger, som huset stender av. Så vi bygger ikke av Peter. Hadde det som prestene lærte der. Jeg måtte så rattløye den her stakkals eldste, og en eldste, og gjennom misjonshuset. Opplærder av presten er Peter, at kyrkjen er bygd av Peter. Han er altså, vi gjør det til en annan kastrere en katolik. Stakkalavatte. Lett han så lesa nekka som Peter skriver, han Peter som tid sier være hotnastøyneren. Gjev mer kraft. Prestaner som sier seg være evangelist frelstar og evangelist talande, som lærer missionsfolk til at det her, tar skulle være flongter. 4 Petrus brev 2 sier så. Lett jeg lese fra vers 8 bare. Hvers vegna leggjande til viks allan illvilja, og alt fals, og heklarøyer, og øvendaner, og allar illmelaner, som nøyfødd pinkebøden, drai hina falsløys og mjölkårsins, at hit med vakse herav. Så vere at hit heve smakka at Herren er nøysamur. Til hvers komande, som et av en livande støyne. Sørst du, vi kommer til Jesus, han er en livande støyner. Og vust vrekaver av mannen, men utvalder av gode og dyrabærer. Så sier han mer med den støynen. Men så sier han først om okkon, tidøysene, som livlier, eller livande, men King James sier lively, som livlier støynar, vera bygder opp og et andligt hus, og et høylagt prestadøme, at offra opp andlig slateroffer, gautætjelig tja gode, vi Jesus Kristi. Hvers vegna øysene til innehildi i skriftene, så jeg lett jo Sion ein eal hittnes støyn til ein høvus hotna støyn, eal til høvus, hittnes til hotna,
Eal hittn stein til høvus hotnastein. Han høvus hotnasteinen i husen til tar der bygd og fyrir så funnet der annakvart et ordentlig hedlulente, et en gigantisk stein som simpelthen kunne halde öllin husen hvis hjertholdet kom, vinter og flau, vannflau og alt sånt. Så huset helt. Og han steinen Petrus skriver ikke om seg selv han her. Han skriver om Jesus Kristus. Det kan du holde seg til kun, det kan du holde seg til en preste. Du stakkala missionshusvatt, husvatt, missionshusvatt. Så jeg lett jo si han en ealhittenstein, utvaldan, dyrabæran. Og han som tror at han skal ikke være til skammar. Så han sier ikke at jeg han steinen og han som tror at meg skal ikke være til skammar. Nei, hette det som Peter fikk av røyne i Matteus 16. Han tror at ealhittensteinen, Jesus Kristus. Og så gjørdes han en løylig steiner, og han ble så snart bygd av det her andlige huset, som Jesus Kristus hotnasteineren ui. Og vi løs her ui, og fyrir akkurat hva var det tru etlo at Jesus også en grunnvøtleren, og også en hotnasteineren. Men til sånn dans mykje Peter, når sånn spreller mykje, lengt fra tog, skal bare holde seg der og sige. Ja, den stein utvaldan, dyrabæran, og han som tror at han skal øyre til skammar. Tikkum þess vegna, som tryggva, han dyrabærer. Det er steinen i Jesus Kristus, han dyrabærer. Men tøymon i avlutner, men tøymon i avlutner, steineren som smyene vrek av, hin sem gjørtur høvus hotnsteineren. Ja, smyene vrek av, han tar seg jødafolket som Jesus kom til, tar vrek av han. Men Gud fægir gjørti han til høvus hotnsteinen, og ut i andlige bygningen som Gud før i holdt vi a bytja, og i Nye Testamentet. Ja. Det det som men som også jøder ui, altså det vil si at det og i Nye Testamentet han ikke måneder av jødene og høytningen. Mittlen gæren av skillnei som var i middelokken, han brått nyer. Altså jøden som kommer til Jesus og vil frelst, han sier jødadommer ikke nekka fyrir hånden langer ta oss. Ta det Jesu fullkjørta verk, som han hadla seg rett og røsa seg av. Han var ikke røsa seg av i seg sjálfun, i vrøver. Nå har jeg snakket nok kvöld. Amen. Jeg sier at Kefas varst du arameist, Petur grikst. Det vil si at Nye Testamentet skriver griskun, og ta stendur Petur, Petros av griskuna, og så du Kefas og arameiskun merker en steiner, og Petros merker også en steiner, tog det tog til Petros. Men ta Jesus, ja, og han altså Simon, men Jesus gav honom det arameiska navnet Kefas, og Kefas merker så Petros av griskun, som Nye Testamentet skriver av. Men lett oss lese her, Johannes evangelium kapittel 8, vers 42, som pregvteksteren om at Petros, som det samme som Kefas, merker en steiner, og ikke en klettur. Men hans handløykan finner du bare i King James-bibelen, sagt du. Guds lauartekste, Guds grunnlau, kan man säga. Halleluja. Som jag har tagit till först. Jag har Guds grundlau av förskon, det blir inte annat till. Johannes 8:42. Ja. Låt mig läsa fra 4. Ein av tøymen baven som hørte Johannes tala, og fyllte honom var Andreas, brauer Simon Petrus.
Han fyrst finner sin egna bror Simon, og sier vi han, vi da har funnet Messias, som verande tutt, Kristus. Og han førte han til Jesu, og ta Jesus skåa i han, sier han, «Tu erst Simon». Han kjente han slett ikke, men han sier hva han Sørst du? Jesus god. Han taler til av åpenbering, vet du. Av evnaturlig kunnskap. Tu Simon, sonur Jona. Tu skalt vera kallavur Kefas, som vi tøying ein steinur, which is by interpretation a stone. Hadde pregvteksten te, at Petur ikkje kletturen som Jesus bygde sånne kyrkja. Petur og i besta føre, ein steinur, og som vi sa her i 4 Petur kapittel 2, vi løser her i Johanne, Petur tåsar til at vi kommer til Jesus som hotna steineren, Jesus også en livande steiner, vi kommer til hans herre, og vi vil ha gjort det til livande steiner, og vi vil ha bygd opp et andlet hus, og hotna steineren og i sin husen Kristus, han hotna steineren, han eal hittnis steineren, høvus hotna steineren, han grunnvadleren, 3:11, og Peter bare en steiner, og jeg og to, lovlige steiner, som ganske lovligere enn ånder, la færa, vær to lovligere, kom, vær en lovligere steiner, en spruttlande steiner, fotler i løyve, fotler i levande vattnet. Amen.